Ok, jeg fikk det til, men nå er faen med facecamen så jævlig fekt! Watch. Nei, jeg må fikse facecamen. Oi, nå vil du også fungere, ja! Det er screen, skal vi se. Fy faen, facecamen var svært, oi. Vi putter ganske liten ned i hjørnet, sånn. Holy shit! Holy shit, få meg vekk herifra! Wow! Wow, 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 hva er det som skjedde? Badass! Oh shit, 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 shit! Wow, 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 hva er det som skjer? Fiks den! Nei, jeg fiks den jo! Hvorfor eksploderte den? Fordi han der skjøyte den, så klart! Så klart. Åh, oh, hva er det som skjedde med bilen her? Åh, hva er det som skjedde med bilen her? Wow, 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 jeg begynte faen å løpe med denne motorsykkelen. Ah, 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 ok! Oh, shit, hva er det som skjedde der? Ah, wow, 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 jeg må få se hva som skjer her. Jeg mistet veien i hvert fall. Ok. Ja, ja. Holy shit. Holy shit, holy shit! Nå tar vi en. Nå tar vi en. Det er ingen som setter på, det er bra. For nå tar vi en. Åh faen, det er ingen som setter på. Ja, ja. Han får bare leve med å krasje og dø. Nå tar vi en, nå tar vi en, nå tar vi en, nå tar vi en! Åh, shit! Han var plaget mitt. Faen, feil fyr. Hvem er det av? Han, ja. Dr. Who. Han er rett fra meg. Der er du. Der ser vi i det. Kom igjen. Kom igjen. Nei, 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 nei. Neida. Ok, skyt han. Helikopterkortet går til helvete. Sånn, ja. Åh, nice. Nice, nice. Akkurat planlagt. Yes. Wow, jeg klarte det. Faen, jeg skjøt på han, ja. Skal bare knuse det stygge helikopteret. Oi da. Og vi vant! Suksess!